Gjengene på den er ferdig. I gang med episode 3 her, så kommer jo fanden til ute med våren på besøk. Da får den jo... Da får den jo travel. Får presset den akkurat på innsida av falsen her. Og da er den egentlig på plass, så da er den lik hele veien rundt, og da skal den bli tett. Locknøtten som skal sitte utenpå her da, den skal sitte med mellom 149 og 162 newtonmeter i moment. Og det er jo seriøst. Jeg får ikke stramme det så lenge at det her går fritt. Jeg monterer på den nye belten. Koble baksvingen, som jo har tatt løs her, og få på bakhjulet. Og med det så kan jeg låse av, sånn at jeg får dra den til 150 newtonmeter, cirka. Gjengene var ferdig på den. Så da har jeg kjøpt meg en ny igjen, da skal jeg nye på. Alle moment som er angitt med gjenger som har en lav friksjon. Må man enten bruke da, altså, olje, hvis det ikke er påkrevd med Loctite, eller tilsvarende. Akkurat denne skal settes til med Loctite, så da brukes Loctiten som smøring akkurat mens man strammer til. Da skal locknøtten på fremdrevet skal låses da. Jeg har gjort rent ordentlig rundt her. Eneste gangen jeg har klart å få det helt tett er ved å bruke litt Loctite hurtigpakning for å hjelpe O-ringen til å sitte. En viktig sak når det gjelder momentnøkler, husk på å alltid nullstille dem før man, eller når man er ferdig å bruke dem.
plukket ned solenoiden, så tok jeg meg tida til å så merke den med oransje og den med oransje. Og kablinga som skal på med oransje og blå på den, den andre. Sparer meg litt tid nå når jeg driver og monterer tilbake igjen, og med sikkerhet kan montere ting på riktig sted. På 1340 da. Det jo ordentlig vår, så kanskje det blir mulighet for en liten testkjøring bortover veien her I dag. Jeg har snakket til GoPro, det helt riktig. Planen for avslutningen her før testkjøring nå har allerede begynt. Begynt med å få festet fotbrettet. Så jeg justerer klutsj og fyller etter primærolje. Får satt på deksel på bolten til baksvingen. Får strammet etter alt sammen her og sett på de her dekselene som hører til. Fortsett rundt. Gjør det samme med deksel og stramming der. Fyller etter motorolje og sammen med det byttefiltret som står her. Og så til slutt, fyll på girolje.
Men rett over eller midt imellom Edderfull der, så blir larmen vær der inntil at vi har fått kjørt den gå over, og så pelet han en gang til. Da var softtailen ferdig skrudd. Klutsjøben fungerer, ser det ut til forløpig, bare en kjapp testtur da, men ingen lekkasje på den testturen heller. Står en litt justering av forgasseren, og så vi klar for sesongen. Håper vi likte den bittelille serien om de tingene jeg har gjort på 1340. Gi oss gjerne en stor skitten tommel opp, og fortsett å følge med.